Porten åpner seg raskt. Det trengs ingen lange forklaringer i vakta. For her inne råder freden. Her, midt inne på Vestbredden. Tvitoplast er navnet. Tre fabrikker, 150 arbeidere, halvparten av dem israelere og resten palestinere. Her er mannen som får det til. Israel Tvito, elsket av alle. Han starter dagen med å omfavne alle sine arbeidere før han setter seg ved tegnebrettet og skaper nye oppfinnelser. Israel snakker ikke engelsk, så derfor må vi ty til eksportsjefen. A Palestinian family, it's not like us European family. We have the wife, maybe two kids, dog and cat, and I don't know. They have 10 mouths to feed every Palestinian in his family, because he have around 4 or 5 kids, maybe more. His brother sometimes live with him, his mother, his father live with him, so there are families of 10 mouths. Now, do you know how many Palestinians move to Israel every morning to work? 100,000 Palestinians come to work to Israel every morning. Now just figure out, 100,000 Palestinians, times 10, we feed every day 1 million mouths. Han har vært her i 19 år og bor i en kibbutz i Negevørknen. Han bruker totalt 3 timer i bil hver dag for å komme til og fra jobb. For han elsker dette unike stedet i dette store industriområdet som kalles Barkan. Here in this industrial zone, we have 160 factories. It's the biggest industrial zone in Israel, which employ 10,000 Palestinians, okay? I know one thing, that yes, maybe not as we take care of them, but all of the factories give them nice salaries, nice job, everything, okay? They give them future. We are very unique because of Israel Tvito. He is a person that he cares of human being. Doesn't matter who you are. En tur i fabrikkene vitner om Luther glede. Aman, for eksempel, palestiner fra et sted rett utenfor Ramallah. Han har vært her i 20 år. Og han fikk etter hvert lov til å ta med seg lillebroren Almin også. Dette er Sofan, også palestiner, som ikke bor så langt unna industriområdet. Han har vært her i 21 år. Også sønnen hans er her, og minstemann i barneflokken maser om å få bli en del av arbeidsstokken. Palestinerne hører ikke bare hjemme på gulvet. Flere av dem har også ledende stillinger i bedriften. Gjennomsnittslønnen er 14 000 kroner i måneden her. Det er mye for en palestiner. Og denne russiske damen på 70 år har vært her siden 70-tallet og vil ikke gå hjem ennå. Tvitoplast leverer plastprodukter spesielt til aircondition, men har også egne bedrifter både for aluminium og elektronikk. Totalt produserer Tvitoplast 650 produkter for all type industri. Men igjen, all denne lykken, hvordan er det mulig? We don't want to talk politics here. We don't carry guns here. We are very safe, okay? The owner of the factory, Mr. Israel, you know, he is Bibi, right wing. I am the opposite. I am the left wing, okay? We never fought. We never talk politics. In my kibbutz, that we are from the left, they ask me, why you go to work in the West Bank? You're crazy. I said, listen, I believe that peace you can achieve only by economic. And when I walk every morning to this place and see the faces of the Palestinians, I think I contribute to the peace more than anybody else. Og slik fortsetter det gode livet på Tvitoplast, midt inne på Vestbredden. Ledet av en bedriftseier som til alt overmål heter Israel. Pluss en tidligere soldat fra de israelske spesialstyrkene, som ikke får fullrost prosjektet.